Hei, mitt navn Hans-Jørgen Nysglimt. Som dere kjenner til, så lanseres Frikanalen, den nye kanalen på det digitale bakkenettet nå i januar, med lansering 8. januar. Og vi har nå gleden av å fortelle at Farmann har funnet en å jobbe med sammen på et prosjekt i Frikanalen, og at du vil se Farmann på Frikanalen i løpet av de første dagene når Frikanalen blir lansert. Så jeg anbefaler alle å tune inn på Frikanalen og skaffe seg en sånn dekoder og komme på luften med Frikanalen, og da oppleve Farmann sitt materiale, som ligner mye på det du ser her på Farmann sin YouTube-kanal, på Frikanalen når den lanseres.